Ja, jeg tegner opp de søylene. Nå bare slår jeg de sammen, og så kan jeg senke de ned litt sånn. Og så tar jeg en rett under andre etasje. Vi skal også ha en bort i denne svømmehallen. Og jeg kan merke alle sammen og kan ta en linjer kopi med ortogonal på kopieringa di med R5 eller 6 meter bortover sånn. Og da kan jeg bare fjerne den. Jeg merker alle de, og så legger jeg de inn på et leir. Jeg oppretter et leir som heter Dragere. Og så klikker jeg på de, og da ligger jo de her. Så satte jeg på alle måla, sånn hvis noen har lyst til å sjekke opp det som jeg gjør, så kan de ta oss og prøve ut ifra det her. De innerveggene der, de bare merker jeg, og så sier jeg heid, gjem de. Og det her er jo da massive dragere. Og så skal jeg vite vekta, så derfor så bare skjeller jeg de ut. Da holer jeg ut med en godstykkelse på 1 cm, for det tror jeg kanskje stemmer bedre. Og da kan jeg ta og gå og finne volumet på de da. Og da sier jeg 1,1 kubikkmeter. Det er jo samme som 1100. Hvis en ganger er det med 8 kilo, så blir det 8000 kilo, eller 176.000 kilo. Og hvis en regner 20 kroner kiloen, så blir det 3,5 millioner kroner. Cirka. Det var kanskje litt mye, men jeg vet ikke. Her har jeg tegnet opp en H-bjelke, eller I-bjelke, og jeg bare tar en linjer kopi bortover her. Ja, jeg kan bare skyve den inntil her. Og jobber jeg bare litt grann med det. Før jeg går videre nå, så skal jeg bare vise den skjærgårdshallen som jeg tegna opp for en del år siden. Da brukte jeg ingeniørtegninger, så de måla her, de skal stemme veldig godt. Og hvis en ser, skal vi se, her har vi hele bygget. Og her har jeg tatt ut bare noen deler. Så da kan vi jo bare se at det er en spennvidde på 50 meter over hele, og det er 5 meter mellom de stenderne. Som du ser der. Ja. Og hvis en da zoomer litt inn, så ser en at de stenderne, de er på 180 ganger 400. Men det er ganske ikke noe så veldig tjukt gods i de. Det er jo ikke akkurat de som bærer det, for det er de på sidene her. Og da kan du se, den er 250 ganger 260. Så hvis jeg skal bruke en for eksempel HEB 300-bjelke, så burde jo den være veldig god til å sette opp. Så nå skal jeg regne ut priser på det etterpå. Og her sånn viser jeg bare noen mål, hvis noen har interesse av å bare se på det her. Så har jeg de måla på de dragerne her. De er jo skrudd sammen med 6 muttere på hver enkelt av de. Så hvis jeg setter på bare HEB 300 og HEB 220, så ser du at de har forskjellig farge. Kan jeg også sette på dragerne, da. Så kan vi se. Og jeg setter på skoen, så ser du alt sammen inni. Og hvis jeg bytter om til draftrender, så ser det jo sånn ut. Man kunne jo også bruke stål bortover på hele bygget, men det blir kanskje litt dumt. Her merker jeg over de, og jeg finner ut at det er 20 av den
20 stykker av den på 17 meter høy. Og det er Hebb 300. Og så kan jeg merke de foran der. Det er jo 6 stykker. Og de er 10 meter høye. Og da kan jeg regne ut etterpå. Hvis jeg trekker over sånn, så kan vi se. Det er jo 29 stykker. Og de er jo 17 meter høye. Så da kan vi bare skrive 29. Der skrev jeg 26, men det er en liten feil som jeg tar og så retter opp litt seinere. 26 ganger 17 stykker. Jeg kan ta de foran her. Det er jo da 14 stykker av 10 meter. Og da kan jeg bare regne ut. Det er jo 340 meter. Det blir jo 60 meter. 26 ganger 17, det er 493 meter. Der skrev jeg jo litt feil, da. Men det her er ganske nær, så hvis en tar og legger sammen Hebb 300, så fikk en 400 meter, og Hebb 220, så får en 582. Og her har jeg åpna en webside, byggvare.nett, og her er det veldig fint å legge sammen da både kilo og priser. Så nå skriver jeg 400 meter. Og trykker enter, da får vi en pris her borte. Og vi kan skrive 582 på den andre Hebb 220. Og da får vi jo prisen her nede, inklusiv moms. Da tar jeg kopierer den, og så kan jeg lime den inn her borte. Ja, og så regner jeg ut kiloprisene. Da tar jeg de i lista ganger lengda. Og hvis jeg legger sammen de to, da får jeg 9061 kilo. Og hvis jeg deler det på, hvis jeg tar prisen dividert på det, så får jeg ca. 15 kroner per kilo. Jeg var fortalt at det var 18 kroner. Noen har sagt 20, men hvis du kjøper store mengder, så vil du jo sikkert få ganske god rabatt, da. Her sånn ser du hele tegningen, og det bygget her tror jeg nok jeg ville bygge av systemblokker fra Bø. For da kan du faktisk tegne det. Du kan tegne med Turbokad. Og så kan du levere da ferdige tegninger, så kan de støpe former ut av det du har tegna. Og det blir billigere enn plaststøpt betong, er jeg fortalt da. Det er én mulighet. Ok, vi går videre til bassenget. Det var 3 meter og 20, så jeg retter den tykkelsen til 4,30. Og så tegner jeg på under en kjeller under på det bygget her. Og vi sier også at den skal være tykkelse da minus 4,30. Og så kan vi ta og skjelle ut den. Vi må ha en godstykkelse på kanskje 40 cm på de, så jeg skriver 0,4 og trykker på flagget. For det må være ganske kraftig hvis det skal bære de der bjelkene da,
som skal skrues fast. Ja, her borte til høyre så vi ser vi igjen da den oversikten over de forskjellige volumene og de forskjellige arealene på gulv og på fasader. Og her kan du igjen se til sammen da så regner jeg ca. 20 millioner kroner på betong og armering og 1,5 millioner på vinduer og 3 på fasader. Og da det gjelder søyler så bruker jeg den polylinja som lå rundt alle bygget og så trekker jeg bare ut paralleller. Merker alt sammen, og så tar jeg din og lager en rapport, og jeg får da en sum på 950 meter, og det tilsvarer 190 kubikmeter med betong der. Da har vi også det her. Men vi må jo også vise TurboCAD. Det er innfallsporten til selve medlemskapet med masse videoopplæring. Hver måned så sender vi ut et nyhetsbrev, eller i hvert fall hver annen måned. Og her kan du lese om møbelpakka og det parametriske ryggesymbolet, masse om bygg og mekanisk, men nå vil jeg vise det opplegget som Daktor har laget for regulering. Og her kan du se, du kan bare trykke på noen bilder så ser du hva det er. For med det systemet her så kan du tegne en stor fin reguleringsplan på en dag. Så kommuner kan spare veldig mye penger. Og det her er jo med riktige fargekoder og riktige layer-typer. Og det kan jo bare da trekkes inn i tegningen med titelfelt og alt sammen. Og det her kan jo da også tas inn i kommunens GIS-system etterpå. Det her er veldig bra å se på de filmene. For jeg har jo hørt om at enkelte kommuner bruker opp til flere år, og de bruker dyre konsulenter og betaler hundrevis av tusen kroner. Dette kan alle som jobber i en kommune fint lære seg selv og spare masse penger. Ja, da har jeg sagt det. Vi skal også bare vise de tegningene som jeg tegnet inne på utbyggingen på Post- og Varemottaket i Oslo. Det var jo brukt veldig mye penger på det, og masse konsulenttimer. Jeg tegnet opp det her på 5 dager med TurboCAD. Og jeg valgte det fordi at jeg skulle ha et prosjekt til å lage videoopplæring til TurboCAD-medlemmene. Og her ser du da bildene som jeg tegner. Jeg tegner hele området med Stortinget og hele Akersgata og alt sammen. Og da man tegner det, så forstår man veldig mye bedre hva som har skjedd på de forskjellige. Og man får mye bedre forståelse av priser og sånn. Så derfor så vil jeg anbefale folk, kjøp TurboCAD, begynn å tegne. Og så lærer du veldig mye.